Ja, da det tid å snakke om uke 3, og som vanlig begynner vi med mønsteroppgaven. Denne gangen måtte vi sy en fin bluse med sånne puffermer med elastisk ting nede, strikk nede i mansjettene, med sløyfe i halsen og splitt foran, og en sånn legg bak. Og noen små legg foran her også. Den skulle sys av silketørkler, eller generelt sånne sjal, skjerf, tørklematerialer. Vi fikk lov til å bruke så mange vi trenger, og vi fikk 2 timer, 50 minutter på oss. Så hvordan gikk det? Valg av materiale. Først begynte jeg med et stoff som så mye mer glamorøst ut enn dette her. Også laget av sånn sateng-type stoff, men jeg klarte ikke å få nok ut av det, og klarte ikke å finne andre ting som passet fint med det, så da måtte jeg droppe den ideen og gikk for den. Denne her mer sånn bomullaktig, med sånne striper og litt sånne strukturerte nupper på en måte på stoffet. Føles som veldig lett bomull, i hvert fall. Så den var lettere i hvert fall å sy i, og den fikk jeg mesteparten av blusen av, unntatt en del av ermene som jeg laget av et annet stoff. Det var veldig fin med stripene som den hadde på kanten, som jeg brukte her da, og også der. Så til slutt, valg av materiale, 10. Designidé. Ja, her kan man tenke litt designidé, fordi da vi fikk de tørklene, måtte man plassere mønstret fint, måtte man tenke litt, og det var akkurat der jeg gikk for de stripene, at jeg har plassert en i midten, og så de rosa på siden her, og så gjorde det samme i halsen. Se, det den blå nederst, og den rosa kommer overst og fortsetter inn i sløyfen. Og den synes jeg passet fint med de fargene som allerede i den tørklen her, og at jeg brukte den bare der ble ikke for mye og ble litt interessant. Så designet det jeg veldig fornøyd med, og gir meg selv 10. Søm. Denne gangen brukte jeg tiden vi fikk. Og denne gangen sydde jeg skikkelig fint, så sømmen på denne blusen som Andreas sa, sømmen perfekt. Jeg enig. Dette her sånn søm. 10. Nok tid. Vet dere hva? Jeg har lært noe fra siste uke. I uke 2 brukte jeg mye mindre tid enn jeg fikk, og så fikk jeg også en 4. plass på mønsteroppgaven. Da forstod jeg at egentlig har jeg nok tid. Ta den tiden jeg trenger, sy skikkelig og ikke hast, da blir det bra. Og det var akkurat det som skjedde her. Jeg ble ferdig akkurat på tiden, kanskje noen få minutter før. Veldig fornøyd. Så nok tid, ja, det var det. 10. Resultatet. Mannen min synes det for mye Hawaii, men jeg faktisk liker den. Den blomster, og den som Jenny Skavlan kalte en tropisk drøm. Men den ble jo veldig fin. Så jeg synes dette brukbart, kan dyttes inn i jeans, kan brukes over en sånn kort skjørt som jeg har nå. Så jeg veldig fornøyd med resultatet, og gir den 9. Brukbarhet, selvfølgelig. Se på den. Veldig brukbar, veldig pent sydd. Det en bluse du kunne ha kjøpt i butikken. Så brukbarhet 10. Og som sagt allerede, blusen var beskrevet som en tropisk drøm og perfekt søm, og fikk da 1. plass. I'm back. Andre oppgaven, redesign. Ja, da prøvde jeg å ta med meg entusiasmen fra den første og gjøre noe bedre enn vanlig. Vi måtte sy skjørt fra en kjole, så ta en kjole og lag den om til skjørt. Kjolen var fra 80-tallet, men skjørtet skulle ha litt preg av 80-tallet med volum, men se aktuelt ut og kan brukes i dag. Ja,
resultatet mitt var da denne saken her. Jeg skjønner egentlig ikke at dommerne likte den ikke. Det jo kunstverk. Nei. Stygg. Så hvordan gikk det? La oss begynne. Materiale. Ja. Forferdelig vanskelig materiale. Veldig tynt, veldig lite. Valg av kjolen var egentlig bare feil. 1. Nummer 2 på lista har jeg designidé. Jeg hadde en fin idé, og hvis den funket, ville den ha vært veldig litt kul og Madonna-aktig og sånt, men den funket ikke. Så ja, 4 kanskje. Noen fine stikninger, noen dårlige stikninger. Streiv fælt med materialen og begynte å gi opp sånn halvveis at ja, det kommer ikke til å bli fint uansett, så på en måte why bother? Og derfor gir jeg som en bare 6. Nok tid. Igjen, som jeg sier hver uke, redesign-oppgave, aldri nok tid for meg. 1. Resultatet, som dere så, en veldig stygg sak. 1. Og brukbarhet, du kan ha den på, men det kommer ikke til å se bra ut, så jeg synes brukbarhet også 1. Og som forventet, da fikk jeg siste plass for den oppgaven. Så endte igjen i faresonen. Jeg skal ikke si noe om det enda. Jeg vet at mange har allerede sett på episode 6 og vet om jeg kom med videre eller ikke, men ja. Jeg holder litt på spenninga og snakker litt mer om det i morgen.